Velkommen til mitt talkshow! I dag skal vi snakke med en veldig spennende fyr. Og mange har kanskje sett denne fyren før, og noen liker den godt. Og noen liker ikke så godt. Det jeg snakker om er selvfølgelig Kongen av Halvor! Ja, tusen takk, og takk for at jeg har fått til å være her. Takk for at dere ser på programmet her. Ja, velkommen, Kongen av Halvor! Og nå lurer vi alle på, hvordan henger den? Ja, du vet, jeg er en fjasemikker og en morobøtte, og jeg finner på mye fjas og spøk, og en annen vits skal du ikke se bort ifra. Mange har jo sett deg på YouTube, Kongen Halvor. Og mange tenker sikkert, du er litt av en tullete fyr, du fjaser mye, og forteller en vits. Og mange lurer sikkert, føler du at du har noe ugjort? Ja, det er jo pussy at du sier det, Kongen Halvor, for jeg har jo tenkt en del på det at du og jeg kunne gjort dobbelt så mye som. Ja. Jeg har jo tenkt på det selv. Jeg sitter jo bare her dag ut og dag inn i talkshowen min med elefanten. Ja, det er sant. Altså, du og jeg sammen, vi kunne jo dobbelt så mye moro. Vi har dobbelt så mye gøy. Vi kunne fått det dobbelt så mye suksess. Vi kunne levd dobbelt så lenge og fått det dobbelt så mye. Vi kunne hatt det dobbelt så gøy, gøy, som jeg kaller det. Vi kunne hatt dobbelt så mange katter. Ja! Jeg elsker jo katter! Jeg også! Miau! Halvor, se på meg! Jeg blir jo helt inspirert, jo! Jeg er jo dobbelt så tullete! Dobbelt så tullete som vanlig! Bare tull og tøys på meg hele dagen! Vi kan leve dobbelt så fort! Hadde det vært dobbelt så mange av meg, så kunne vi styrt verden, jeg og deg! Dobbelt så bra som i dag! Jeg kunne blitt en dobbelt så bra gud! Ja, akkurat det ble litt mye, kanskje. Men vi kan ta prestutdannelse dobbelt så raskt! Og bli dobbelt så kule prester! Yeah! Skateboard, kult, fett, rått! Altså... Kult på komfen, tensingleir er fett! Kult!